Og før siste nummer takker vi de forskjellige nøkkelpersonene som har vært med på å skape denne forestillingen. Det koreograf og regi Jack Hansen og Great Garlic Girls. Koreografassistent Øyvind Bensen. Dekorasjoner Helge Bjørnå. Kostymer Olav Klingen. Knapper Williams. Modellsøm Else Strand og Kåre Lunde. Parikker Leif Persson. Sminke Yves Saint Laurent og Great Garlic Girls. Lyd Tom Ottmar. Lys Steinar Alstmo og Simonsson. Fotograf Nina Reistad. Følgespott ble I dag kjørt av Unni Hermansen og Katrine Bergan. PR Helge Bjørnå og Olav Klingen. Design og layout Tom Nilsen. Stemmen I Osloguiden gjenkjente dere kanskje som Mari Maustad. Vi retter en spesiell takk til Mikkelsen, Santos, Solheim og alle killerne på Casablanca, samt Helge Bjørnå, Jon Madsen og Tom Nilsen for støtte og entusiasme. Thank you.